Første kamp på Lerkendal, krone med en scoring. Hvordan har du det nå, Arn? Nei, nå jeg selvfølgelig veldig glad. Det var en stor lettelse. Det var noe jeg hadde tenkt over helt siden jeg kom hit og få skåre første målet her foran skjæren. Og så, vi vinner 6-1 i dag. Du startet jo på benken. Hvordan opplever du spesielt den første omgangen hvor vi valset over dem? Nei, gutta kom ut i 100 og overkjørte dem. Fikk et tidlig mål. Og jeg synes vi holder trykket oppe i så å si mesteparten av kampen og kjører dem egentlig over fra start til slutt. Noah, hvordan var det å komme inn på her for din debut på Lerkendal og foran det fantastiske publikummet? Nei, det var utrolig deilig å høre at fans er hjemme frem, så er det en utrolig lettelse, og det motiverer en kjempe med, altså. Og nei, gutta hjelper meg bra så, til å få ut det jeg er god på, så jeg er utrolig glad nå. Startet jo fantastisk med en frekk vending der som du legger ut til Emil, og så er det nesten på å kombinere til et mål. Hvordan følte dere prestert oppe der når du kom ut? Nei, meg og Emil har jo som sagt spilt masse sammen, så jeg vet hvor han ligger, og han vet hvor jeg ligger, og så er det litt synd at den ikke går hele veien og han spiller meg fri der, men det er masse kamper igjen, så får håpe det løsner den kombinasjonen der snart igjen. Men det løsner noe foran mål, et klassisk sportsspørsmål. Beskriv målet ditt. Nei, jeg tror det er Reitan som drar seg forbi bekken sin ute på siden, og jeg kommer på et løp inn i boksen. Ser at Molins kommer på første stolpe, og så tenker jeg å ligge rundt straffemerket, og så kommer ballen der, og så setter jeg den i mål, da. Og så tror jeg lettelse, ja. Ja, for du så på følelsene dine der, og feiringen at det der var en scoring. Om ikke du trengte, så var det deilig å få den såpass stille og gjort unna det debutmålet. Akkurat. Nei, det har stanget mot litt siste året, så det var utrolig deilig å komme opp hit og få satt den i kassa nå, altså. Fy faen.